så der var det en gutt som i dag, så skal vi pynte litt med litt beplantning her. Og det må til nå i denne søde førjulstida. Og skal vi se om vi kan røde vekk noe av det her glitteret. I dag så slår jeg et slag for Paul i øyen. Paul i øyen skal han ikke kimse av. Paul i øyen er en gammel god blomst som alle burde ha til jul. Nå skal vi sette den i vindueskarmen her, så kan den stå der og stråle. Og for å hylle Paul i øyen, så har jeg skrevet et aldri så lite dikt. Følg med. Nå lakker du mot høytid. Du kan ikke lenger drøye. Det pyntes må i heimen. Du må strekke, du må tøye. Det vaskes og det ryddes, ja du gjør deg flid og møye, og topper hele driden med en snasen Paul i øyet. Hvis du skal rekke alt, så må du vente med det gøye, for når du tørker støv, så må du alltid være nøye. Blomstene du pynter med, det trenger ikke være høye, i potteskjulene, der bør du være Paul i øyet. Når natta kommer sigende, så kaster du de trøye. Nå er dagen over, nå skal du gå og køye. Men du får ikke sove, for du vil heller skøye. Husk på at det er stemning i en sveisen Paul i øyet. Og med de ordene så ønsker jeg dere en velsignet førjulsdag og kveld. Miss Snakes, have it so long.